Ja, det var et mål til. Nå har jeg kommet meg opp til parkeringsplassen til der du kan gå ut til Knivskjellodden, føre Nordkapp-platå. Jeg blir stående her og avvente, for jeg var borte på Nordkapp-platå. Det er jo, her er det jo god utsikt i forhold til det var der borte. Å betale 150 kroner for bil og campingvogn for ikke se noen ting, det er vel kanskje ikke vits i. Så derfor avventer jeg litt situasjonen her. For at de har jo sluttet å ta inngang, da. Altså at du må betale for å kjøre inn. Men da har de heller tatt betalt for å parkere. Jeg har vært der 4 ganger før. Og jeg har alltid vært heldig med været når jeg har vært oppe her. Så dette er jo egentlig det nordligste punktet du kan komme med bil, da. Hvis du ikke regner med Slettnes fyr. For det er det nordligste punktet på fastlandet. Her må du jo kjøre gjennom en undersjøisk tunnel som dere får se litt av. Så da er det bare å avvente i dette nydelige været. Det er et fortryllende tåkehav og litt regn. Men det er jo en som har det litt vel ille, da. Sist jeg var der, da kjørte jeg motorsykkel. Og da sto jeg parkert der sånn. Og dere kan jo tenke dere at det kan blåse litt her. Når de har surret fast containeren,